EU-kommisjonen jobber med innføring av ny lov som skal gi bedre beskyttelse til de som kjøper finansielle tjenester. Det er utsatt et år til, sannsynligvis på grunn av press fra banker og andre store institusjoner som frykter at de må drive med uavhengig rådgivning. Og de vet at de ikke er i stand til å gjøre det. Vi i Connectum er det. Vi er uavhengige, har vært det hele historien, men vi er i tråd med lovgivning som er allerede innført i Storbritannia siden 1. januar 2013. Det som kommer til å bli vanskelig for bankene er at de har hele tiden operert med et system hvor de selger produkter, veldig ofte sine egne produkter, og de har tjent gjennom provisjoner og andre typer salgsgebyrer. Og kunne nå begynne å bli mer og mer bevisst om det. Og for å kalle seg uavhengig, må man kvitte seg med provisjoner og alle disse andre gebyrer. Man må bruke en ren og nødvendigbasert rådgivningsmodell, samme som vi i Connectum har brukt i mange år.